Gåan dag og velkommen. Vi synger nå sangen nummer 836, Tryggur i Jesu armon. Så gjerne hører vi sangbolten Fjå, synger attana. Det var nummer 836.
Tverdier Annika Andaist, leie hon en sang av sin Facebook-vanka som Fjolio Sintja, den kallas Valsikna til det. Og vi ønsker her vi at æra minne om henne, vi at Sintja tansanjen. Valsikna til det iver fjøre, valsikna til ljós iver strånd, valsikna hitt evia åre om vån og utrasta hånd. Væra til luktla til veite, tandeien til leite oss her. Så i arm og struje vi kjenner at du alt og tja og gå ned. Guds fri iver fjalle og heian, lat her vekk hva her vid rasht og bu. Guds fri iver fenna og base, og ta frostet nå gjørena nu. Vi synger nu i fela, nu færast alla rosor. Sangren nummer 1470. 1470. Og tar vi det av sunnkje, så har vi Ebenezer-kåret,
Og så gjerne vil det Eirik Norberg som kommer å be sammen med oss og ha et år. Lord.
til be sammen. Kom godt, og vi leder til henne. Hesa sorgar løte og driver høyre sorg. Eisen takksomme for Annike som er verden. Nå var vi da og takka deg for at hun er ferdig vel. Hun tror jeg til. Herre, jeg takker deg for deg som møttes til i kvöld. At grata vi sammen med åken som grata. Og det er en parsa til å være menneske. Herre, jeg takker deg for det. Signa løtene. Det bygd jo. Amen. Tja, Johannes i kapittel 11, klemmen dempa bare sin dietosparsen her. Tja, Johannes i kapittel 11 leser dere om fra at Lazarus vil raster opp fra at han deg. Både Martha og Maria, systrene av Jonan, til sier til Herre, hei to veri her, så hei bror okra, ikke døy. Og i Salma 139, vers 16, leser dere hettar, som foster så eie tøyne med, og i bagtøyne stod tar atler oppskriva i. Dianer og avsetter våre åren nekar av taimon enn vær kom. Vi trykker vi at flere av åken sida eisen i det, og andre har opplevd samme stående. Vi hesar kjenslen som Martha og Maria høtte. Herre Jesus, hei to veri her, så hei Annike ikke døy, så hei bror okra ikke døy, syster okra ikke døy. Men hvert svære Jesus ta imot ta. Han sier vi deg, la vi ter bo her selja. Jeg er i oppreisnen og løyve, og tann utrøyra med han skal liva om han så døyr. Og det er akkurat her som okra vån er forankra ui. Til Jesus er Kristi og deg hansara, oppreist hansara. Det er det største suttja at det fotler sæler her i det. Som kommer sammen at minnast Annike, at grada sammen vi åken som syrja eisen og syrja sammen vi og hoksa om henne. Det var i øyne nok annerledes som jeg ikke bare nærkere kjenslig og iverhøver og ta syre syndrom. Hvordan store berøringsflat hun har haft i djungens sitt 41 år langa liv. Jeg sa en av dagrykta mamma til henne. Jeg sa viner, jeg sa starsfelleier, samkommenfelleier, nokva familie. Og vaksen opp så i veie, og hørte en trykk han og gav en patendom. Annika var eldst, hun var den første fødte til mamma og pappa, den 24. februar, og i 1903 var hun født. Jeg selv, Heidi Eirikur, født 18. oktober i 1904. Så jeg kom en liten badge i september i 1994, og han ville best når jeg få minutter og får i annan ljøs til han var så sjukur. 6. august i 1951 ble så bare føtter. Etter han folkeskolen så arbeidde Annika et år, og Røytjevisen og Porskjere, som nok var henne av vindfolken og nok ungdyr til å ta her sore. Hun var student i 2001 sammen vi flere av henne av vinnen og akkurat vinnen. Og da henne finnes studentspråk, så arbeidde hun i et år, eller så, første sore, og så kom hun norr om fjør, og boet så her i 19 år, til hele. Hun yngste ble av nomsfrøyngur, men hun slapp ikke inn beina ved, og så fikk hun læreplass til Birger og Teimen i det, og var glad for det. Og arbeidde her reisende, og ta 18 år til, så prøvde jeg natt å søke nomsfrøy og slapp inn, og fikk prog, og har så arbeidt av Imsund dagstånden, og til eisene trykker vi nok at han anledning som ikke kjenner, som har møtt henne her. Eisene foreldre kanskje kjøpe ut noen,
som hon har haft akkurat vi å gjøre. Og til senest nå arbeider hun i Frøydjerskolen og Løkmannabreit, som hun var glad for å være her enn tog. Særlig var hun glad for at hun er mulig å være igjennom tidligere hun starv. Det er ikke løgnet at Annika har struttes ved hervelige sjuk i nok kvar. Vi har etninger åle, og det svinger i nok, hvordan nok det fylte, og hvordan nok teg den der sjukan heie av henne av løyve og deg. Men sørste årene var tung, men hovast til at årene var dian var straunar, viknar vi kurs straunar, så hei hun alle til en godt mål. Og orrei, til at jeg skal nok gjøre, jeg gjør mitt besta. Røyne jeg styrer tanken om den rette veien. Og var veldig tett bei og det var kanskje ikke så sjaldan at hon hei bedre mål enn jeg, og kanskje jeg har litt altså skaiva veien motsatt henne. Men selv om det var nokkur tunge dier, så var det eisen jaunan at dere så i henne deila mynter, ta i vekker var godt, ta i solen skein, ljøse vær, og hun yngste jeg deila til han, til gode løtner, vi og lønner. Og kanskje særlig ljøspunkt i løyven til henne, ble bøttene som først bare fikk, og så jeg fikk Andrea og Boas og Solei, som var ljøspunkt i henne av løyven, som hun elsket at ha samband vi, og hun var så omhugsen, og myntes alltid heva akkurst vitt til deg, ta i møtte dem natter, og det var hesten så ser jeg svart, og det var kanskje tar først forvinna sida bei, men så var det så særlig svart til henne, ta i de forrige land og natter, så de bygger i Danmark, og hun bor her. Og i sangen nummer 593, og det er deilig båtene som må kreve sin tur, her stender en strofa at særlige døyrer hin veitje, sjutje og løyande tann som i frestingen strøyer, og tann som sorgena ber. Og jeg trykker vi at Annika og andre som strøyer, her var et tungt strøy, kanskje en tungan daglig, eier et særlig plass ved Jesus av hjertet. Olar av Valesales, som eisene får knapplige og tullige, han synker i en av sin sangen til så imest som løyvorst lia. Og det er noen sanna som i det, og et imisk, og løyv og lia seg imest. Det kommer bumpa ved noen, og sorger av noen som må ikke skilja. Men så stender henne strofan og Jakobsbrennen at ut gode fullkommen gava kommer oman fra honom som ikke brøyting eller skiftande skudgetja. Okra løyver imens lia, og ta brøytest, men han brøytest ikke. Som jeg, som Annika, og som nok okra har sett ut alle i dag. Annika var arbeidsom, hun var ikke bangen at tega fast, hun var ikke bangen at tega fader ui. Jesus sier litt sånn langere ute i hans evangelium, hvor jeg tar lesa hvor fra bråten om Lazarus og Marsti og Marie, så leser vi at han sier ved Thomas, jeg veveren, sannleggen og løyve, og det kommer ånden til feiren, utan vi mer. Annika kom ungen Aron til trygg var Jesus, og var det nok snakk, som ble døpt ta om det måned, og var det nok snakk som var jankommen, og Jotta i trygg var Jesus og ble døpt om samme måned. Hun var ved i sundagsskolen her Sore, og i ungdomsarbeidet, og eisen i Soria-kåren til Teasa dagsens ljøs. Og
ta en kommunar her arbeida og i gang skola, så læra så var hun i Ebenezer-kålen i flere år, og at han har en stek, var hun just byrja atter for noen få måneder så gjerne. Og var hun glad for å synge, så hun hei evner å synge, hun sang vel, og det er ikke så sjaldan, kanskje ikke så noe så sørst i årene, men at hun er eisen og sjånsk og gjennom å se og hørst synge. Hun var glad for det å være kommet på hjertet kåre, og er glad for at høyre tiggen, og til greia særlig plass trygg vid tjågen ødlund. Annika tror av Jesus til frelse, så hun fær hun vel. Sjalt om hun heier stravna tog, og kanskje være veiklig gamle og noe matar, så kom det jo så brottlige. Og sorgen stor her etter. Det allikevel et menn. Det et befriende menn. I 4 Thessalonika brev 4:13 stender det her, at dere syrja ikke som hine som anka vogn eia. Og den kapitlen han endar vi sånn her, trost du tak for annan, vi har sånn åren. Til vognen i Kristus, så hon den beste trosten, som eia en løte som hesa. Og så nattene til onsdagen, Annika døye torskfullte sent. Og nattene til onsdagen så var det selv som ringte å sove, og jeg får leite av telefonen etter mynten, og så var jeg i hoksa, og da det øyelig kjøtt at det kanskje kjeilige løtene, tunge løtene, svinner borster imot til alle til ljøse og gode løtene, som stander så ljøslivende, som man kan glede om nå. Felagsanger som også synes at han er ferdig, han sier med landet til at det finnes en vogn som brenner djupt i mer. Vi at i Kristus min synd bøtt. Og jeg husker om det, takk for det, at hentan vognen, hun brenner djupt. Og tog bedre hun ikke forankret i hva dere klarer å prestere her i livet nå. Hva dere kunne vinne, hva dere kunne eie, eller bære fram. Hun bare forankret i Jesus Kristi og deie hans her av krossen. Tog tro i Annika. Og spør en grunn til tøynet som kommet her i dag, i kveld, eier til hos og så med vognene som hun åtte. Eller hokser til at jeg skal nok klare meg. Jesus sier, veveren sannleggen og livet, det kommer ånden til feiren utan vi mer. Du kommer ikke utan om Jesus. Han sier, i oppreisningen og livet, at han som tror av meg skal leve om han som dør. Og Jesus sier eisen vidt deg, vi som bor i her, han sier i året, trus du hesom, spurning rundt jauar i salen i kveld eisen, trus du hesom. Og sunger Janne, med knokvar ånden vetur, men var evet tog av krossens gat og trygg var vilde. Og vi kjenner ut til dette nå hendan myrska ruskota tøyen og ver en 2 måneder træd, og kanskje ikke en 3 måneder træd, og så byrja det å lusna. Så byrja og myrska vare kjemur, og vita hvordan liv djevande det og valsigna det da vare kjemur. Annika tror jeg hesa gade som Kristi karlaige til okra, og skilja han ikke, men han en verleige. Spurningen her, det har to gripet til. Nå Annika kommet inn til evige var. Nå Annika kommet inn til evige var. Æra være minne, og kjære Annika. God velsigne deg alle som kommet her, og takk for at dere kommet.
Vi synger nå I fela sangen som Eirikur siterer i. Det finnes en vogn, og han nummer 631. 631. Og ta I vidt av sunget, så har vi atter Ebenezer Kår. Sangren nummer 648, så det kan fylja vi. 648. Oh
Vi skulle bia sammen. Fægir, vi kommer til tøyen vi endan i hese løte. Vi takkar der for at vi kunne komme til tøyen. Takk for at du byr okkon komme til tøyen. Tu som i åretøyen sier, kom i her til møyen, alt tid som strevast, og hava tungt a bera. Jeg skal tjeva tikkun kvil. Herre, tog hver æresans skulle vi færa, og hver annan skulle vi færa til. Vi okkara sorg, okkara nei, okkara råaløyse, og okkara spurningon. Takk for at du teget her av okkon og heldur om okkon. Takk for at vi vita at Annika tror jeg sånn til i Jesus Kristus. Takk for at hon til nå heima kjatt her. Fægir. Vi byr det særlig for Gunnlei og Johannes. For badgenon, Eiritje, Bare og Ødlundharra. Og for ommenon, Oslo, Ase og Abbanon, Roald. Takk for at du god allra trøstar. Trøsta deg i sorgene og saknenom. Læt deg og okna öll som i her i dag, merskja tøyna miskun, tøyna trøst og tøyn fri. Signa gjeraferen i morgen og okna öll som var i her i dag. Fægir, vi bya i Jesu navne. Amen. Vi skal vekna til avvarande takka til kun öllum som har vært vidlig hesa løten i dag. Og gjeraferen verer ur Betel i Vaje leiardegn klokkan 13.